1997. Sjøbunnen rundt marinebasen Haakonsvern utenfor Bergen er sterkt forurenset. Hensyn til miljøet har vært oversett gjennom mange tiår. Forsvaret blir utsatt for mange og kritiske presseoppslag. Miljøprofilen er dårlig. Statens forurensningstilsyn gir raskt pålegg om opprydning. Denne sjøbunnen inneholder så høye konsentrasjoner av miljøgifter at alt biologisk liv i området er påvirket. Tang og tare trives ikke og dør. Fisk og skalldyr har så høye konsentrasjoner at de ikke bør spises. Det dreier seg om miljøgiftene PCB, PAH og tungmetaller. Disse stoffene tas opp og konsentreres i næringskjeden og kan forandre arveanleggene hos mennesker og sjødyr. I 1997 startet Forsvaret sammen med entreprenøren NCC den store oppryddingen. Et 20 cm tykt sedimentlag skulle fjernes fra 400 000 kvadratmeter sjøbunn og plasseres i deponi. Det forurensede bunnlaget blir suget opp gjennom et stort sugehode. Sugehodet er konstruert slik at slammet ikke virvles opp eller sprer seg til utsiden av sugehodet. Deretter sendes slammet direkte inn i et sorteringsanlegg på mudringsfartøyet. Her fjernes tang og grove partikler. Slammet sendes sammen med vaskevannet til utjevningstanker og videre gjennom et tett ledningssystem direkte til deponiene. Deponiene består av to bassenger som til sammen kan ta imot ca. 100 000 kubikkmeter masse. Bassengene fungerer som filtre med filterduk i sidene. Duken slipper gjennom tidevannet og det vannet som pumpes inn, men holder tilbake de partiklene som inneholder miljøgifter. Det er viktig at alt slammet blir transportert til deponiene og virkelig blir der, og at miljøgiftene ikke spres under prosessen. Mudringsarbeidet, transporten og deponiene overvåkes derfor svært nøye. Oppdages det muligheter for spredning eller lekkasje, stanses arbeidet. Det settes ikke i gang igjen før eventuelle feil er utbedret. Målinger og beregninger viser at 99,9% av all PCB som pumpes inn i deponiene blir lagret der, selv ved kraftig mekanisk påvirkning under pumping. Når mudringsarbeidet på Haakonsvern er avsluttet, vil deponiene bli dekket på forskriftsmessig måte. Deretter vil området bli overvåket. Det er ikke avgjort hva deponiområdet skal brukes til i fremtiden. Arbeidet skal etter planen fullføres i 2001. Det er usikkert om denne tidsplanen holder. Spesielt gjelder dette områdene med sjødybde ned til 50-60 meter. Dette kan bety at opprydningsarbeidet ikke blir ferdig før våren 2002. I mange andre norske havner er tilstanden omtrent som rundt Haakonsvern. Behovet for en nasjonal opprydningsaksjon er stort. Forsvaret har gjort en fabelaktig innsats. De har vist vilje til virkelig å gjøre noe. Så får vi håpe at det fører frem til friskmelding av området. Og det vil også være en inspirasjon når man nå skal ta fatt på de 11 havnene i Norge og rydde opp der. Etter mudring er vekstvilkårene på sjøbunnen blitt så gode at sjødyr og sjøplanter kommer tilbake. Etter en tid regner man med at fisk og skalldyr fra området skal kunne fanges og spises uten restriksjoner.